Ja, men vi kan ta en tur, hvis du kjører med bilen din, ja, da, skal ja, vi ta en tur innover og se opp på Åsen her. Ja. Dette lammet vil helst ikke... Nei, det var det jeg også tenkte litt på, at... Dette lammet vil helst ikke ha med. Når jeg begynner å rygge, så kan det være at dine står litt i veien. Ja. Men det er ikke så lett å se. Men hvis du snur bilen, så skal jeg holde lammet. Ja, ja, det går. Jeg skal holde lammet med det. Ja. Det var bakom. Ja, nå framme jeg. Det er helt forfattelig, men det er... Ser du da? Nå er det framme for igjen. Ja, det ser vi noen hjul, altså. Ja, det er det. Ja, det var... Jeg burde selv, for dette er det nærske i stedet, så kommer det springende. Hele fløtjen. Nå da, nå er det ute i veien. Nå da. For rattig. Det synger jeg til. Opp! Den er fint å ta deg med, dere. Nei, vi har ikke andre valg. Få være med, da. Ta deg. Lommen! Ta deg i bilen. Lommen! Hva er det for nå, da? Kom her, da. Her, skal du være med på oss igjen. Her da! Her da! Her! Titt! En ting har med seg hunder på tur, men det er ikke ofte det er lamb inne i bilen. Ja, det er det første gang igjen. Sånn, jeg har gitt deg for en halvtime siden vel. Da får du den fem ganger for dagen.